hallo. Dere kjenner meg kanskje som partyboy 23 fra Sukker. Eller som Crazy Girl 15 fra Nappy. Men det er meg! Trond! Og så her er min private blogg med livestream og vorspiel. Nå trenger du aldri mer å vors alene. Jeg kan se meg selv. Hei, kjekken. Hva du jobber som? Jeg er næringsminister. Wow, men er du lett for kult å være næringsminister? Jo. Jeg var på åpningsfest av en ny Gina Trikot-butikk i helga, og jeg skal gi deg 3 gode grunner. Tone, Damli, Åberge. Med en gang jeg kom borti henne, så begynte vi å danse. Rolig dans. Som næringsminister så føler jeg faktisk at jeg har en del å lære hun Tone om eksport. Og import. Og eksport og import. Og eksport og import og import, eksport og import og eksport. Jeg sjekka til og med Putin. Boom, boom. I want more girl like a fucking my hummer truck. Og så avslutter jeg alltid med reka. Men jeg er ganske sikker på at det kommer til å møtes igjen. For det er jo sjelden man møter noen som man får en så god, skulle jeg sagt, tone med. Ja, det var veldig artig sagt. Og av en næringsminister, jeg gir meg på topp.